Nå befinner vi oss på Frøya, på anlegget til Seaweed Energy Solutions. Der har de en stor konsesjon som vi har ledet oss inn på nå, så vi driver og dyrker tare. Og den taren skal da høstes opp nå, og så skal fordeles til ulike partnere som skal teste for kjemisk innhold og muligheten for å bruke dette energi blant annet. Tare jo en veldig fin måte å utnytte en ressurs på, fordi at da trenger ikke bruke noe fôr. Taren står i vannet og ekstraherer opp alt som den trenger fra sjøvannet. Den tar opp næringssalter derifra, og den har karbondioksid som er løst opp i vannet, som får det karbonet den trenger. Og den bruker energi fra sollyset. Nå har vi holdt på såpass lenge at vi behersker biologien bak det. Vi behersker livssyklusene og hvordan vi får plantene til å reprodusere seg. Og vi dyrker småplanter på labb som vi setter til sjø. Men fremover nå så må vi satse litt mer på industriell teknologiutvikling. Hvordan gjør vi det her effektivt og billig? Så det vi trenger fremover er høstebåter som kan ta opp det her og frakte det til et anlegg raskest mulig. Og mulig hvis vi trenger å konservere det eller fryse det, og det er også sånne ting som vi trenger å se litt mer på fremover.